Velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. Jeg står her med Oskar Marvik, a.k.a. Tåsen Plogen, og vi skal bryte og spise. Yes, velkommen til en dag i tungveistilværelsen. Takk. Det blir kult å ta deg med på en liten reise da. Ja, fordi jeg... En tung reise. Oskar er jo heavyweight, det er det tyngste som finnes i bryting, og du konkurrerer da med de som veier under 130 kilo. Ja, opp til 130, ja. Opp til 130. Det er mye, det er nesten dobbelt så mye som meg. For jeg har jo prøvd med Morten, men det var ikke så jævlig vanskelig. Fikk du kokos av Morten, eller? Jeg fikk det. Jeg har det helt jævlig. Og så går det bare enda høyere. Det er bare... Skal vi starte? Ok, let's go. Så skal du få lov å prøve den drakta her. Det ser ut som et flagg. Det er gøy. Se på det. Du har dobbelt stor olme. Jeg føler som en basisspiller. Det er ikke noe tungvekter akkurat. Nei, det er det. 60... Nei, finn ut da hvilken vektklasse jeg går i. Hva okay. Tror du? Jeg får kjenne til deg. Du ville gått til 63 eller 67, tipper jeg. Ja. 67, kanskje. Ja, du er på 70, altså. Du er på 70-tallet. 122,5. Når du konkurrerer, så er det opp til at skal du være... Eller sånn, det er maks 130. 130, ja. Jeg har vært på 135, da. Så, men nå på en trening, så svetter du kanskje sånn 3 kilo uten problem, da. Du gjør det. Det er 24, så... Hvis du skal ta deg gjennom en brytekamp, da. Mm. Det jeg er mest kjent for er jo plogingen, ikke sant? Og det er jo bare at jeg trykker gutta ut, da. Så jeg setter bare girer opp i drive. Ja. Og du må dessverre da gire i revers. Men jeg skal jo prøve å møte deg med samme kraft, da. Ja, du skal prøve å møte meg, da. Ja. Så når vi starter, så er det alltid en sånn liten handshake der. Ja. Så blåser da dommeren i fløyta. Og så starter vi, sånn. Så møter vi kontakt her, da. Da skal du stå imot deg, da står du litt på brekket. Her, da, så kan jeg bare tappe deg ned og komme bakpå. Hvis du bare kjenner litt på deg, da, om du har noe trøkk her, da. Du jobber jo greit. Relativt greit, da. Nå står jeg bare med én arm her, da. Én arm på ryggen. Jeg føler meg som edderkopp. Altså har du jo, sånn som for min del da, når jeg ploger, så er det jo alltid om å prøve å få dem i rød zone her. Ja. Og her er det ekstra spennende, for her er liksom, her kan mye skje. Ja, for du kan også liksom... Jeg kan plutselig steppe ut da, hvis han bruker energien min riktig, så her må jeg være veldig fokusert da. Ja. Hvis vi står her på mattekanten da, ja, så ser jeg liksom en mulighet åpning på å gå med. Men jeg holder liksom på det blå. Det er på det blå, ja. Sånn jeg liker å knekke dem både fysisk og psykisk, ikke sant? Ja, ok, det er mye det. Oi. Jeg har ikke sjans. Nei, så det er enten sånn du kan velge da, å bli overkjørt. Eller overkjøre. Ja. Så, jeg valgte å bli overkjørt. Ja, du ble... du hadde ikke noe. Hvis du tar på brekket, så kjører jeg på med... Hvis du møter meg, da, eller du skal kjøre på meg, ja, prøve å plogge. Så står jeg her bare. Ikke noe stress. Oi! Det var nesten da. Det er derfor du egentlig Tåsen-bloggen. For det er på Tåsen,
Stemmer, og bloger. I sommer så skal jeg være med på en sommerleir som er i Mandal. Det er fra 26. juni til 1. juli. Det er en turncamp. Vi kommer til å turne litt på morgenen, og så kommer vi til å gjøre masse sånn strandaktiviteter og sånt på ettermiddagen. I tillegg så kommer vi til å reise ut til Lindesnes fyr. Dette er en camp som varer en uke, og jeg skal være en av trenerne der. Har du lyst til å være med på noe sånt, så må du finne linken her nede i beskrivelser og melde deg på. Det kommer til å bli kjempegøy. Jeg håper vi ses. Det er ikke så mye på bakken dere. Jo, du blir jo dømt ned i parterre da, hvis ja. Det er den som er mest passiv. Ja. Ja, fordi når du skal ta det som 130 kilo og kaste det, det er jo helt... Jo, det er jo stor skadesjoko å løfte de gutta. Ja. Så det er ikke så mye løft, mer ruller og sånn, men det hender at det også er liksom store, høye kast i 100 da. Det er litt spektakulært da. Skal vi prøve det? Ja, vi kan prøve det. Skal jeg ned først? Jeg tror ikke du har noen sjanse å lette meg, altså. Men de veiene der, så... Ja, for da starter du bare her. Og så har du jo forskjellig. Så er det forskjellig, da. Du kan komme her, på ribbeinskobling. Så nei, det er liksom her hvor du marinerer spare ribsene, da. Du har ganske sprø ribbein. Du får ikke vært med ansiktet du brekker dem, da. Men her. Går det sånn? Og så har du løftet her. Åh, ikke det. Fy faen. Så har du forskjellige løft da, du har også. Kan du droppe meg på nakken da? Nei, det er ikke lov. Det er ikke lov. Den er litt stygg da. Det er lov? Det er det noen som gjør det. Men det er ikke... Du får ikke en sånn her i runde to da? Skalling og full krig da. Jeg føler meg som en sånn... Du er på Tivoli. Ja, jeg er på Tivoli. Jeg blir helt i Tivoli. Legg den her. Du skal prøve å rikke på meg. Tror du egentlig ikke du får feste en gang, altså? Ok, er du klar? Ja. Der kan du få feste. Nå skal jeg marinere ribben. Det var... Til suppe. Du skal få profesjonell hjelp her. Ta koblinga. Ja. Ta koblinga. Og skal, det skal være så tight at det skal ikke være noe luft imellom her. Takk for deg. Men det, jeg får så litt tak rundt den. Jo. Ja, altså. Du kan ikke stå i fart, du må komme inn med kne. Og så har du lurt å, den siden du skal rulle på, der bør du ha beina dine, for nå skal du på motsatt. Og så nå skal du hit, nå skal du mot meg. Sett kne inn her, sett kne inn her. Nå ruller du til venstre da. Der ja, og så prøver du. Og så må du klemme inn. Det er luft her. Kom igjen. Nei, det går ikke. Hodet i klemme da, skal du se her inn. Her, får du... Og så... Kjenner du at du... Der, ja. Hva faen? Det er jo brutalt. Får ikke puste. Nei, skal du vise noen kast også, eller? Jeg tåler det, eller? Jeg tåler jævlig mye, ass. Ja, du har jo mye forskjellige, da. Du har et gear som heter Mare. Da går du her. Når du lander på ryggen sånn, så er det 4 poeng, da. Det er 4 poeng. Yes. Skal prøve den. Det var nesten han fikk han opp på meg. Jeg trodde han skulle knuse deg. Hodefall. Da går du her. Gå rundt. Så har du noen av de litt mer spektakulære kastene da. Krysstak for eksempel. Og så... Oi, oi. Nå kjente jeg både sånn i hele ribbeina, og litt i hodet. Og litt i kjela også, eller? Ok, la meg prøve den da. Nei, det skal ikke du prøve meg, altså. Nei, men bra jobba. Nå har du startet med på en liten... Dette var første trening. Det var første trening. Nå kommer jo hovedtreninga. Skal du bli en sværing, så trenger du næring, ikke sant? Da må vi stikke... Få litt kjøtt på de beina her. Ja, du må få kjøtt, da. Så det er 1 kilo med burgerkjøtt som venter på oss. Nei, det er et fjell av en burger. Du har 10 burger som bare stacket på hverandre, da. Så den er hissig, den, da. Hva er vi drar dit nå? Vi drar til John & Rockets på Storo. Og prøver å trykke og gi oss en sånn... Mountain burger, da. Ja, men det er greit, det.
Nei, nå kommer Sture. Ny uke, ny giveaway. Vinneren av forrige ukes giveaway er Hedda Hemminghytt. Gratulerer, send meg en DM på Instagram, og så sender jeg da genseren til deg. Jeg har ikke så mange klær igjen, det må jeg si. Dette her er denne ukas giveaway. For å vinne den her, så må du kommentere nå hva du skal i sommer. Og da håper jeg du skal på Camp Mandag, noen som meg. Kommenter hva du skal, husk selvfølgelig å like, og så må du abonnere på kanalen, og så trekker jeg en vinner i neste video. Lykke til! Burgeren vår da. Fikk jeg da, men de lager den egentlig ikke. Den finnes ikke på menyen da. Nei, det her er noe helt nytt konsept for dem. Bare for oss. Og det er 8 burgere stekket opp hverandre sånn. 8, ja. Mm. Og det er en kilo med kjøtt. Et fjell. Det er et fjell, ja. Ja, er du klar da? Ja, altså jeg vet ikke. Hva spiste du til frokost? Du spiste en god cowboyfrokost med egg og bønner og bacon og alt det. Ok, for jeg spiste 2 knekkebrød bare for å lage litt glass. Ja. Nei, jeg regner med at dette skal gå fint for min del. Det her er liksom... Ikke tro på meg. Ja, men jeg er spent på deg, altså. Ja, jeg er veldig spent. Er du halvmann eller helmann? Nei, jeg gleder meg. Det er et kjedelig hamburger. Nå snakker vi, Odin. Om du fullfører den burgeren her, Odin, så er du verdig en ekte Johnny Rockets caps. Så det bør være motivasjonen i seg selv, tenker jeg, for å bare sluke den burgeren. Ja, tror jeg. Du, på det der selv, ikke på, jeg har ikke drømme på det, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Jo. Alfa capsen, det er bare tygge og svelge. Så går det her fint, da. Ja. Hvordan starter nå? Bare digg inn, er det ikke det? Åh, den er god da. Den er kjempegod. Så det blir lett match det her for meg. Den burgeren her, den går rett i grensa, ikke sant? En, to, tre, fire. Så da er jeg vel halvveis. Yes. En, to, tre, fire. 6, 7. Jeg spiste en burger. Jeg er ikke mett enda, men jeg begynner å kjenne liksom at magen strekker seg litt. Men milkshaken er faktisk, fordi Johnny Rockets er mest kjent for, eller nesten mest kjent for milkshaken. Og den er dritgod. Og så i tillegg så får du med da rester. Fordi vanligvis på de andre slappene så ofte heller de bare ut resten i vasken. Mens her får du faktisk med den siste, så du ikke tapper noe penger. Og i tillegg så er det her nesten den beste delen da. Ja, det er digg, ass. Det er mye... Det er ikke nærheten av å møte veggen enda, så begynner du å senke fjellet da. Men du derimot, du har jo... Det var sånn det. En ganske lang etappe igjen da. Jeg er på Champs-Élysées-etappen i sånn skinne litt Champs-Élysées da. Du er jo... På en ordentlig klatre-etappe. Oppi byen nede der, så... Det er sånn at det begynner å si litt stopp, altså. Du, jeg har ikke en trømme motivasjon. Sånn, nå ser den på meg. Det er 4,5 igjen. Ja, hvor lenge har du spist, egentlig? Du vil starte å ha, men nå er det 5 over. Ja. Du begynner å svette med panna. Problemet også er at jeg bare tygger og tygger, og så bare lager seg skinnene mine, og så går det ikke ned. Ja, nå må du jobbe her, ikke sant? Det skjer jo her, det er mer eller mindre bærlig. Du kan vente på meg, ja. Vi har dårlig tid, ikke sant? Vi skal ha annen mat å rekke. Det er bare første runde. Det sjukeste er nå. Så jeg er klar for å bare legge meg ned på sofaen og bli her til i morgen. Men du skal jo på trening. Ja, altså show must go on da, og vi må bare rulle videre. Og det gjør vi nå bokstavlig talt da.
etter den burgeren. Da ruller vi videre. 2 hours later. Men jeg har ikke tid til å vente på deg, jeg må bare fullføre her, jeg. Ah, ok. Jeg tror det. Oscar. Der tror jeg vi var i mål. Det siste røyken. Det det. Nice. Vet du hva? Voilà. Stor respekt av det der, altså. Yes. Well played. Takk for kampen. GG. Du ikke ferdig. Nei, jeg ikke ferdig. Gi meg litt. Nei, da begynner det å komme. Hvor har vi gått? Går det i revers nå, eller? Du har det her. Jeg vil ikke bli større skjeve nå. Nå skal jeg må. Det er det siste litt, altså jeg klarer ikke mer. Jeg er jævlig kort. Kaster du håndtlig? Gir du det? Jeg er veldig fornøyd med egen innsats, faktisk. Ja, hvor mange er du igjen nå, da? 3. Men da er du ikke sant, litt over halvveis. Da er du halv mann da, da er du ikke helt mann. Du er over halvveis, litt over mer. Ja, litt over halv mann da. Sier du stopp, altså? Jeg sier helt stopp, jeg har maten der. Ja, men må man så må man da. Du skal, jeg synes du gjorde en god innsats, jeg. Jeg er stolt av deg. Så du skal få en trøstebrev her, Johnny Rockies Gapsen. Takk. Det er en av de verre tingene jeg har gjort, altså. Jeg sa stopp etter dere to, liksom. Ja, du gjorde det. Mm. Du møtte veggen da. Og så spiste jeg 3 til. Ja. Ja, men det sier jo litt om viljestyrken da, ja. At du kjører på da. Ja, ja men tro. Jeg tror vi tar og avslutter videoen her da. Takk ja. For at du tok med deg på en liten kort dag. Det har vært helt jævlig. Ja, det her er bare halvveis inn tungvektsdagen da. Så nå er det jo mer mat som står for tur for meg en del da, og en trening til. Nei, helt vilt. Men i hvert fall, tusen takk for at jeg var med. Jo, kult at du ville være med, så... Mm. Og tusen takk for at du så på. Husk å like og subscribe hvis du likte denne videoen. Og så ses vi i neste video.